torsdag 27. september 2018. Den siste uken har vært preget av mye vær. Forrige fredag feide ekstremværet Knud inn over Sør-Norge. Farevarslet var satt til rødt i flere fylker. Men fordi lavtrykkene tok en litt vestligere bane enn først antatt, unngikk de folkerike områdene på Østlandet det verste været. I Rogaland kom derimot vinden opp i orkanstyrke, og det var også Vestlandet som fikk de store nedbørsmengdene i begynnelsen av denne uken. Mye nedbør øker faren for jordras, og flere veier har blitt ødelagt av vannmassene. Storm og nedbør fyller igjen opp vannmagasinene, og strømprisen stuper. I løpet av de siste ukene har innkjøpsprisen på strøm falt fra over 60 øre per kilowattime og ned til 33 øre. Noe som helt klart er positivt for nordmenns lommebøker. Fremdeles er det mindre vann i norske vannmagasin enn normalt, med 74%, mot normalt på denne årstiden 85%. En russisk IT-spesialist og tjenestemann i Føderasjonsrådet er arrestert i Norge, anklaget for spionasje. Borgarting lagmannsrett forkastet anken fra den spionsiktede russeren, og dermed må han sitte 2 uker i varetekt med brev- og besøkskontroll. Den russiske IT-spesialisten deltok på et seminar om digitalisering på Stortinget 20. og 21. september. Etter pågripelsen skal flere stortingspolitikere ha blitt bedt om å bytte telefon i frykt for sporing og innbruddsforsøk. Russiske myndigheter stiller seg uforstående til siktelsen. Denne uken undertegnet TV 2 og kulturminister Grande en avtale hvor TV 2 forplikter seg til å være en kommersiell allmennkringkaster i ytterligere 5 år. Ifølge avtalen vil staten kompensere TV 2 med inntil 135 millioner hvert år, noe som betyr at TV 2 kan motta opp til 657 millioner kroner fra staten i løpet av avtaleperioden. Kravet fra Kulturdepartementet er at TV 2 skal ha daglige nyhetssendinger, tilby norskspråklige programmer for barn og unge, samt bruke 250 millioner på førstegangsvisninger av norsk film- og TV-dramaer. Hoveddelen av de redaksjonelle avgjørelsene skal fremdeles tas i Bergen. Det var alt for i dag. Vi ses i neste uke.